Kjenner ikke om du sitter fast. Sjekk, det er to stykker. What? Fy faen du, vet du, den er over 10 kilo. Den er over 10 kilo. Hold opp kletten for meg. Ikke beveg deg for meg. Han har tatt den andre gjedda. Den er over 10 kilo. Ikke le deg, fatter vi viser at han blir redd for å slippe en tak i. Holder du ved beistet, eller? Ja. Hold den sånn, så jeg kan få tak i. Han må ikke se oss, for da slipper han taket på... Fitt i helvete. Da... Bare sitt helt stille. Snart om å få plass på telefonen. Jeg bare stopper.